Hallo. Jeg har nå tvingt Janne til å spille Wake. Ja. Jeg har ikke sett fornøyd. Jeg bare starter. Fuck, dårlig to hell. Jeg har ikke lyst til det der. Dette går helt fint. Du fikk også en små barn løpende etter meg. Jesus. Skip, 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 skip. Jeg skal runde spille her. Ja. Skal jeg MLG probe hele gamet? Gjør det. Sånn. Middle light. Var det? Ja, takk jo. Squid. Speedrun. Du kommer til å si jævlig det. Nei, speedrun. Speedrun så sykt. Ja, nå er du ferdig. Nei. Speedrun? Du kan ikke speedrun lenger. Jo, jeg speedrunner. Nei, du gjør jo ikke det. Jeg slapp den da. For du ikke går den brua her i stedet. Jeg husker ikke brekning. Nå vet jeg at det er sånn lys her. Det er også lys. Oi, enda et lys. Nå tar jeg det lys her. Ja, det er greit nå. Da tenner faktisk smoken, liksom. Sånn. Ok, hei lys. Hadde lys. Jeg er klar, jeg, liksom. Ja, ja. Come at me, bitches. Hva er det? Hva er det i hele tatt, jeg? Jeg er litt redd. Ja. Bring it, kids! Kan jeg punche? Nei. All the other kids. Hold kjeft da! Hold kjeften! Kom hit da! Bakke driten ut da. Oi, nei. Det er en sten for ham slått på. Hei, sten. Opp. Der. What? Ja, du, så, ja, don't think, run, sa de. Der. Hvorfor hen? Seng igjen. Wow. Har du blod? Hei, sofa. Oi, se den sofaen da. Kanskje den sofaen? Oi, det er tiden der. Ja, gi meg den da. Takk. Hey guys, T-Bubber her. Hold kjeft, du da. Come here, you with my later episode. I got his head cam, and I'm a douche. Ja, greit. Hold kjeften din. Jeg tror vi begynner å løpe nå. Hva faen? Ha det bra. Du kan ikke ta meg før jeg er voksen eller løper fortere enn barn. Tror du ikke? Tipp av deg. Nei, han er borte. Han er vekk. Med en sånn lys oppi. Tror du ikke jeg rocker det spillet her hardt, eller? Nei, det er lyset mitt. Jeg skal ha den. Kan jeg hoppe? Nei. Jeg håper det karma bare kommer til å drepe deg. Men jeg ikke gjør det. Hei, du lyset, kom til meg. Ja, du temper jævla gasset for. Oi, Gud. Ok, jeg må lokalisere et nytt lys. Den brua der var jeg oppe i stedet. Ja, jeg tror jeg var der i stedet. Åh, oh, nope. Nei, gå bort! Nå hører du på meg. Jeg er eldre enn deg, så du holder kjeften din. Kutt ut! Kom her! Shit, ass. Jævla drittunge. Hører du på meg? Jeg har en jævla gjære her igjen. Du er lost inn her, liksom? Ja. Det er bare den jævla bussen. Der er det et lys. Ja, der er det lys, ja. Jep. Kom igjen, da. Du er shit, kid. Du må ikke dritte ut, da. Nei. Stapper deg med lyset. Oi! Den hørte jeg ikke forrige gang. Jo. Ja, gjør du det? Jo. Så begynner den der. Pipu, pipu. Ja, sant det. What? Hva er det stod? Tim stod der. Ja. Tim er navnet på guttene, sikkert. What? Oi, excuse me, hvordan skjedde det? Ah. Å, jeg kan slippe den, ja. Det har jeg jo lyst til. What the fuck? Å, ja. Hæ? Shit, det var faktisk game. Han var just da. Wow, hei, stol. Ok, nå trenger jeg et nytt lys. Ok, der ble det. Der, der. Det ligger... Ok, nei, ok. Lalalala. Jeg kjenger et lys. Ok, jeg må ikke sprinte til før det kommer en sånn dyrskip. Sånn små. Det var ikke lurt. Jesus! Du, din douchebag! Fuck deg! Jeg har tråkket meg i trynet, jævla drittunge, han lurte meg oppi der og bare, nå er du støkk, nå skal du dø. Fuck you. Det er dritt. You're more aggressive in the darkness.
Jeg fant den. Det gjorde ikke du. Jeg fant nok av den ene tingen. Så var tubber. Ja. Til bubber. For at runda ikke spiller jeg det som så jævlig forklart. Jeg runda det så hardt. Du runda truset du. Jeg har gjort det også. Legg opp i alle. Jeg kom lenger enn deg. Det driter jeg da. Gjør du det? Du var for at du ikke runda det, liksom. Jo. Nei, det var ikke det. Oppe i mitt hode så har jeg gjort det. Ja, men det er oppe i ditt hode, det er bare en layers, liksom. Nei. Det sier litt om ditt hode. Ups, jeg bare wasted det. Eller gjør den. Sånn. Kom igjen da. Hvorfor kaster den først ikke, da? Det er en av øynene, jeg kan ikke bruke den igjen. Ja, jeg har sett dere, slapp av. Her er det. Her har jeg ikke gjort det der, vet du, en maske. Play witch. I think this thing, I need this. Du hoppe? Nei. Åh, oh, det er sånn jævla maske hans da. Du kødd. Oi. The bandages just come off. Hvis jeg tar på den, så er jeg en av dem, ikke sant? Så angriper de meg ikke. Hvis det var bruga, da skal vi ikke den veien. Det er sykt lett å bli lost inn her. Ja, veldig. Her, vet du. Tenn på det her. Åh, jævler! Collection A. Kanskje de kidsa blir sånne best friends? Kanskje de ikke gjør det? Nei, kanskje de hadde blitt det, liksom? For hvis du skader Tim, så skader du liksom, da skader han deg. Mm-hmm. Men fuck Tim. Fuck Jarle. Oi. Tror du ikke jeg banket dritten ut av Tim, du, eller? Nei, jeg tror ikke jeg gjør det, eller? Vanntårn. Oi. Du har sett meg slåss, så du vet hvordan det er. Ja, det er akkurat det jeg har gjort, så det er ja. Derfor liksom, du har sett meg sitt moves. Wow, Jesus, fuck! Come at me, bruh. Ja, men... Du ser ikke opp dit. Ja, men det måtte jo være en ting ved dem. Du kan ikke bare sette et sånt stort landmark, og så er det ingenting. Ha det. Ha det. Er det den samme bussen? Var, ja, men jeg så oppi der. Jeg så det oppi der. Det er ikke den samme bussen. Det er den samme bussen. Det er den samme. Nå er det sikkert random hvor ting spawner den. Oh, fuck, oh shit! Hvorfor er du i bussen da? Det er greit, jeg skal løpe. Skold! Jeg rekka. Jeg rekka den, jeg vet ikke. Nei. Tror du virkelig det? Jeg tror ikke det. Han ble i hvert fall skold. Det er så feil, liksom. Vet ikke? Ja. Hva skal jeg ha? Så dumt. Som bare lur. Jaha. Hvorfor? Åh, oh, Jesus Christ. Åh, oh, fuck! Død! Du kan ikke campe bak bussen. Camper dere nå? Dette synes som campers. Ja. Jeg synes ikke bare koser seg da, vet du. Herregud. Kitter jeg ikke mer? Nei. Nei? Nei, jeg er ferdig jo. Fuck, det er hele camping dritt, kids. Jeg skal se hva tingene jeg fant var. Du kan ikke sitte og campe bak bussen, det er dritlengt. Funker da, camper helt enkelt. Oi. Possibly dried blood on the shaft. On the shaft. It's for when the bandages come off. Ah. Oh. Nei, ha det bra. Ja. Nå er jeg ferdig med Wick. Nei, vi er ikke ferdig med Wick. Jo, jeg er ganske sikker på at vi er ferdig med Wick. Ja, men vi skal runde Wick, eller? Skal vi virkelig det? Ja, vi skal det. Jeg er ikke ferdig med Wick forever nå. Er du gæren? Da er det din jobb i så fall. Jeg bare ser for meg fremtiden her. Hate.